Hei, Erik fra Nordic Cab. Jeg skal snakke litt om Nordic Cab hundeseng. Den er komfortabel og slitesterk, laget i Økotex polyestermateriale. Det er en myk, avtagbar liggedel. Senga er formsydd og passer perfekt inn i Nordic Cab Explorer. Og den passer til alle Explorer-modeller, uansett hvilken årsmodell du har. Sengen gjør at du kan transportere hunden uansett hvilken funksjon du bruker Explorer til, om det er pulk, sykkelvogn eller barnevogn. Og den romslige størrelsen til Explorer gjør at du får plass til både store og små hunder her. God tur!